for å være motbydelig. Men da tror jeg kanskje han er kultursjefen Asle Bærtøy, eller Bærtur, som jeg liker å kalle den, har tid seg bittelite grann av hugget over vatten. Måtte jobbe frivillig og på preisenhus i hele sammen. Egentlig så jobber jeg på kulturkontoret. Det er jeg som taker mot alle søknader for alt det kunstneriske som skal skje her i Brumunddal og i Ringsaker generelt. Og da er det ikke min plikt å stå på preisenhuset og steike pannekaker i 39 varmegrader. Så nærme målen! Så jeg sutter litt imodør da. Sutter og surver her den fløtter meg hele tiden. Har dere sett bak på erben? Bære, slessing og syting og saking hele tiden. Vil ha ditt, vil ha det brummen der. Nei, det er der vi blir jeg også. Hele tiden. Det eneste de slipper å surve over, vet du hva det er? Det er eiendomsskatt. For den er lågere borti målven enn den er her i Brumunddalen. Ikke så rart, kanskje. Egentlig så var jeg 30% ansatt på kulturkontoret. Men etter at jeg måtte jobbe frivillig oppe av preisenhuset, så jobber jeg nå 13,3%. Jeg ble helt utmattet, både fysisk og psykisk, til å drive oppå der. Vet du hva som slo meg helt i bakken da? Der var denne jubileumsforestillingen de hadde oppå der. Da hadde de sett et spektakel ned på scenegulvet. Med en hembrodert kaffeduk surrer rundt huggen. Med forstørrelsesglass til briller. Som mest som skulle synge. Har ikke akkurat arvet talent etter far sin. Jeg nevner ikke navn. For at vi hadde drevet på døgnet rundt oppe på preisenhuset. Så inviterte kultursjefen Østam på sommerfest på hytta sin. På Gjesnesstranden. På invitasjonen så sto det at vi skulle på båttur, og så skulle vi få noe å bytte til. Det eneste jeg ser når jeg kommer dit på hytta hans er ei diger brygge. Vet du hva vi fikk å ete? Ferdig påsmorte rekesmørbrød. Vet du hva loffen var laget av? Kveitmjøl! Jeg har glutenallergi! Det er akkurat som en gjørspå! Men så pliktoppfyllende jeg er, så åt jeg opp hele skiva. Skal ikke ha på meg at jeg ikke likte Reka Sarsle Bærtøy? Sjukmeldt. Bare for at det var så for jorda du dum og stappe loffen av Sarsli kjeften. Jeg har drit du har siden 23. august.
tynn jeg ble til. Over helgen så skal jeg egentlig legge frem en ganske viktig sak faktisk på kommunestyret. Men så lenge de har vært å legge de møtene sine som de har, bort i mål. Men så tenker jeg deg at denne sykemeldingen der, den skal nok være en 3-4 uker til.